Og der vi I gang på en tilletid. De liker jo å ha ball, og jeg klagde jo litt på det sist mot Haugesund, at det var litt lite balltempo. Prøver vi å få litt mer tempo på det med Ofkir, som får en litt lang touch, får ut den til Håkans, som I god posisjon, og det en god mulighet for hjemmelaget Vålerenga. De uforutsigbare og gode? Ja, og Strandberg god her, finner mellomrom, overhopp, Ofkir drar seg innover, og så finner han Håkans, som finner den lille luka, men den treffer vel borti Nordheim, ser du. Som kvikk. Gå på små flater, og her forserer han inn I banen og får gå og gå her Håkan, så det gjør han bra. Ja. Hukler det, og det prøver skuddet, det gjør det også! Det en meget, meget fin variant også fra venstre bekken. Ja, bra stått opp av Heggheim, klarer å etablere videre. Og så det nok en gang ikke godt nok presse på, så skuddet en ganske åpen mulighet for skudd. God redning av Jendal. Holm. Og Bjørdal får med seg Simen Juklerud, som får lagt inn også mot Seedy Jatta! Og Seedy Jatta! Han bare vokser og vokser på stjernehimmelen I Vålerenga! Praktskåring av Jatta, men se på det laget som kombinerer her før det. Mange spillere involvert, og en fantastisk legg til slutt fra Juklerød. Henger den opp. Så Jatta kan bare dunke den inn. Ja, det så mange fine samtidige bevegelser. Nesten så han smiler I det han ser at innlegget blir slått så godt der. Seedy Jatta, han kan danse, han kan juble. Og nå en respons som kan komme fra HamKam her nå. Det fått en inn I fleisen tidlig. Her kommer dansken Kjærgaard. Ja, kan det utfordres? Gå for skuddet faktisk. Ja, det ikke noe dårlig forsøk heller fra Kristian Monstrud. Får en veldig skrå vinkel, men prøver en smart trekk med å dra den I nærmeste. For lagt inn, og så får han et tå på den! Og dukker plutselig opp pinnen! Daniel Håkans! Oi, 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 2-0 til Vålerenga! Og et innlegg som det så ut til at Jendal skulle ha kontroll på. Det jo et genialt legg. Rett og slett genialt. For det vanskelig for keeper å gå ut, og han stikker seg mellom. Det jo en forsvarsspiller I tillegg mellom der. Så kommer Håkans med tåa. Det ser ut som Jendal har trur han har kontroll på den. Han får ikke med seg sannsynlig at Håkans kommer fra siden. Det. Ja, Risnes viser god oversikt der. Får med seg Bjørdal, og så det off-key da, en mot Bjarnarsson her. Han prøver skuddet, men den blir for enkel for Jendal. Håkans prøver å komme seg rundt og gjør også det på godt vis mot Jatta, og så kommer Ofkir! Ja, de holder trykket oppe. Ut kommer Jendal, og så dårlig kommunikasjon! Ofkir! Oi, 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 for en situasjon! Og fra HamKams side. Nei, stinker jo ikke trygghet av Jendal, som får boksa ballen der. Ja, sterkt vunnet tilbake av Bjørdal. Kan gå på skuddet, gjør også det, og det går stolpe inn! Det går stolpe inn for Henrik Bjørdal, som misset på straffesparket mot Haugesund. Men leverer. Bra slått. Nok en gang klarer ikke HamKam å få klarert den ballen ut. Og ikke ordentlig press på ballfører. Og da det vanskelig å stå på den avstanden og blir avventende, og da kan det skje akkurat sånn som skjer, at du treffer borti en som står passiv og prøver å blokke. Det et godt treff av Bjørdal I tillegg. Vi ser det gang på gang. Vi har sett det gjennom hele omgangen egentlig, at og de har skapt mest underholdning her I denne første omgangen på Intility, hvor Bjørdal altså satte inn 3-0. Før det så hadde vi altså Jatta med 1-0 og Håkans med 2-0. Kommer inn for HamKam. Han har jo
Det ikke stort sett bankers på dette laget, men startet på benken I dag. Inn også med Amin Nouri med sin... Ikke blåst, det knuffes og knuffes. Spillet det fortsetter her med Udahl, som på skuddhold for en sjelden gang skyld. Han skyter forløpig med løsskudd. Flere fine detaljer, og han har mye å bygge videre på. Ja, meget bra levert igjen, og det handler jo om å være stabil på et høyt nivå, og synes jo kampen I dag også viser smartness og et voksen spillestil. Oldrup da går inn på midtbanen, og så så vi spillebyttene også til HamKam. Får inn litt friske bein. Sørås I midtbaneleddet. For Oliver Kjærgaard. Wiedesheim-Paul. Tar plassen til Farås da, som skal jobbe nå tettere I tospann med Udahl. Gode på I første omgangen Vålerenga. Nå kommer Ofkir inn I en fin posisjon, men har ikke slått inn mot Seedy Jatta. På venstre sida til Vålerenga. Da med Jacob Eng, som ikke hadde noe spesielt godt innopp sist han spilte her på inntil da, mot LSK. Etter man av den første bevegelsen så ville det komme et mye bedre bevegelse I nummer to, men det skal du være litt kald og rolig. Tunnel der fra Nouri på Dikkoeng. Melgalvis får lagt inn. Her Heggeheim der. Her Nordheim, og så blir han tatt vel. Han kommer opp et kjapt gult kort der. Ja, Håkans da. Sett på Håkans. Stoppet av Nouri. Håkans han går og setter seg det samme gjør av kampens første målskårer, Seedy Jatta. Han har stanget denne her strålende inn. Ja, det en fantastisk heading. Viser kraft og teknikk på den utførelsen der. Så da, Henrik Bjørdal. En god redning der av Jendal. Han trengte den siste skansen. Ja, så vi jo helt alene Bjørdal der. Den jo selvfølgelig veldig skrå vinkel. Må kanskje få den litt opp for at den skal gå inn. Der blåses det I fløyta. Vålerenga de tilbake på vinnersporet hjemme på Intility.